Sărătorul zbură. Bune, bai, un poate. Trebuie de-a. Să-i găsui o urmă de cum sărătorul zbură. Thank you.
Hamilton. Four miles by coast on time. Correct on 10 meters, rule on Istra. The rule covers one match for Istra plus 8 in Østby. Da vil ikke Nilsson gå rett til andre sporet. Oi, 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 Det er raskt mot det her vannmannskapet, som alltid. Ja. Hadde en kjempesfør i første sving her i går, Joachim, og har bytt på bilen i dag, men det går hardt ut av bilen for ikke. Ser at Joachim har kommet seg ut av bilen der borte. Ok, et eksempel altså at disse bilene er sjekket flere ganger oppe i hvert løp. Og her var det orden på. Gutten er like fin, han ser ut som. Ja. Det er sånn det sikkert er som er i skuffer for å ha det. Yeah.
No. Vuelvo a ver. Thank you.
compadre. Jalá, mi brother, es una nerviosa. Anda, y es que no, pero no se acabó para hacer algo más, para hacer algo más, para hacer algo más. Thank you.
Tre vers kan man få et inn til den marinegrin. Ingen av dem
Det det du står på spill nå også. Hvor toppstrandet av tidsbordet detter han ned på en fjerde. Ja, han lå bare riktig der og da. Ja, det var det. Det viktig å være der.